Excellences, mesdames et messieurs, nous allons maintenant procéder à l'examen de la Norvège. Och efter att ha blivit önskad välkommen var det inte större snöare än att han inledde på fransk. President, excellences, mesdames et messieurs. Før han slo over på engelsk og vedgikk at Norge har utfordringer på menneskerettighetsområdet. We have seized the process as a real opportunity to improve and to do better. Alle land skal være klær og levere inn et land som har fått spørsmål. Det er bra. Hjelm oss! Ja, det. Vi gjorde et forsøk. The position of Norway is clear. Neither religion, culture or tradition can serve as an excuse. Havet vil stige dobbelt så mye som tidligere anslått. Det som var ekstrem alternativet for noen år siden, det er nå normal alternativet. I dag reiser Støre til klimaforhandlingene i København, som nå går inn i den avgjørende. Lastebil. Et kran skal etterpå legge da juletreet opp i den lastebilen, som skal da kjøre til en by som heter Brevik. Etter det så blir det mat. Der det to pølser til hver. Det en drikkekartong som soler riktig hver. Og så det hentet en